Oscar Valdez overrasket veldig mange og slo regjerende WC superfjærvektsmester Miguel Baselt på knockout i 10. runde. Det her var et sånn klassisk meksikansk oppgjør. Det var liksom to veldig gode bokser. Begge hadde veldig bra records. Begge hadde utrolig mange knockouts. Og for min del så var det sånn, oi, det her, jeg vet liksom ikke hva som kommer til å se. Og du kunne se fra starten av at at Oscar Valdez har trent med Adrian Oso, som er mest kjent for å trene Canelo. Han hadde best i defensiven. Han holdt seg litt på avstand. Baselt virker litt sånn stiv og oppreist, men det gjør han kanskje alltid. Han ville komme frem av, men virker litt sånn litt tregere enn vanlig. Og det store snakket som ble liksom, har han kuttet for mye vekt? Han virker jo veldig sånn her, veldig sliten og tom på innveiinger. Og så hadde han gått opp over 16 pounds neste dag. Og sånn, var det for mye vekt han tok på seg da? Og hadde han gått ned for mye forkant? Så, men Valles var egentlig den som startet best, selv om jeg synes han var litt sånn, han var kanskje litt for sånn reaktiv på alt. Han virket litt sånn stiv og anstrengt i alle slagene han slo. Så Baselt var kanskje den som var mest avslappet. Men likevel så var liksom Valles var på avstand, og selv om Valles var mye lavere og hadde mye mindre rekkefordel enn Baselt, så bokset han på avstand, for Baselt liksom kom inn med en høy guard, og når han slo så fikk Valles han til å bomme, så Baselt strakk seg, og det ga liksom rom for Valles til å kontra. Og det var liksom, hit and move var liksom greit til Valles, så det var liksom han slo, ny vinkel, side til side, gjorde det veldig sånn vanskelig for Baselt, og liksom, for Baselt er litt avhengig av at du skal stå stille foran for at han skal treffe. Og i fjerde så ble Baselt forventet kanskje at det kom en jab, så han liksom hadde venstre side sånn foran ansiktet, men så kom Oscar Valdez med en fin, lang venstre hook rundt høyre hånda til Baselt, og han ble utrolig rystet. Du så at beina var liksom all over the place. Og det var liksom, det gikk ganske lang tid før han gikk ned. Helt til slutten av runden, jeg kan ikke fatte å bry på hvordan han klarte å holde seg på beina. Det var helt utrolig å se på. Og den neste runden ble liksom, Oscar Valdez hadde kanskje brent litt av kruttet sitt, og Baselt brukte den femte runden på å liksom hente seg litt inn igjen. Og jeg synes faktisk i slutten av femte runden så klarte han liksom å hente seg mer inn og lande noen slag. Og i sjette runden så kom liksom Baselt seg enda mer. Han begynte rett og slett å løpe etter Oscar Valdez. Han slo og slo, og det var egentlig helt tydelig Baselt sin runde. Altså, oi, hvordan klarte han å komme seg til denne nedslagen? Men så til slutten av runden så kom Valdez ganske bra tilbake igjen, så jeg vet ikke, det kunne liksom, det var en runde som kunne gått begge veier, men det var på en måte en runde som fortalte at Baselt var tilbake igjen i kampen. Og neste runde ble egentlig ganske lik. Baselt liksom, Baselt bare løp etter Valdez, og han traff ganske mye, og han slo noen veldig bra slag i kroppen. Det var liksom opp og ned, det var liksom sånn intenst press, og det var veldig sånn, det sugde veldig mye kraft av Valdez, virket det sånn. Han virket litt sliten noen ganger, men så var det sånn, så kom han liksom tilbake igjen mot slutten, og han traff noen ganske bra slag, liksom. Og liksom, det var akkurat det han fortsatte med i de neste runde, men i 9. runde så ble Baselt slått ned igjen. Og jeg kunne heller ikke fatte hvordan han liksom klarte å komme seg opp. Og han ble så truffet en, det var en høyre uppercut og en venstre hook, og så ble liksom flere slag etter det. Og du kunne liksom se at Baselt var en meksikaner, bare basert på det store hjertet hans. Han ville liksom ikke gi seg. Han ville ikke gi den VM-beltet sitt lett fra seg, så han liksom bare prøvde. Og det var på en måte det som ble liksom hans store fall da, for det at ja, han prøvde så mye, og liksom det meste hadde egentlig blitt slått ut av han, og i 10. runde så løp han inn i en venstre hook, og det, hvis ikke det her blir knockout of the year, så vet ikke jeg altså. Det var, han bare landet liksom rett frem
armen, han landet sånn rart opp på armen sin. Han ble liksom bare liggende der. Så klarte jeg å snu rundt, og så lå han på ryggen. Han så egentlig ganske sånn, du så jo han puste, men han virket liksom livløs. Han lå liksom bare helt, helt i ro og virket sånn. Det var en utrolig stygg smell, og jeg kan jo bare håpe at det går bra med han. Vi kunne følge, kameraet følte liksom at de fikk han til å sette seg opp, og etter hvert så satt han seg på en stol, og så hjalp det han ut av ringen, og så ble han kjørt til sykehuset i Vegas umiddelbart. Så får jeg håpe at alt er bra med han. Men det var en veldig, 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 veldig bra boksekamp av Oscar Valles. Han har vært liksom tam i det siste, og i boksen så sier man alltid sånn, du er ikke bedre enn din siste kamp. Men nå fikk liksom Valles ut av alt sammen, og jeg føler at du kunne se den fremgangen han gjort når han trent med Edwin også. Han har klart liksom mikset litt med, noen ganger står han og fighter, noen ganger var han litt på defensiven og flyttet seg, noen ganger kontra han. Så det var en veldig fin mix av boksing, og det er sånne boksekamper jeg elsker å se på, og Oscar Valles var utrolig, utrolig kul å se på nå. Og nå er det sånn, nå er han verdensmester i superfjærvekt, og jeg synes, hvorfor kan ikke Lomachenko gå ned til superfjærvekt igjen? Jeg føler at lettvekt er jo ikke hans vektklasse. Han hører ikke hjemme der i det hele tatt. Jeg synes han bør gå ned i superfjærvekt igjen, og begge bokser jo for top rank. Så hvorfor kan ikke Bob Arum bare få til den kampen?